identitet. Stian Solbakken går i tet, men så kommer Ole Martinsen på inn der. Det er Stian Solbakken som tar tetet. Og vi ses, vi går rett på annen omgang. Vi må stille opp igjen her, Sten. Stian Solbakken da i tet, men det er tett mellom disse tre bilene. Det er bra når vi bare får tre biler, at det er tøff fighting der i hvert fall. Stian Solbakken foran Ole Martins og Roger Bergan. To runder igjen på disse tre. Stian Solbakken i tet. Og en av større ledelse når du kommer ut der, hvis du har gjort jobben din der inne, Stian, det har du. Og en større ledelse da på Martinsen og Bergan. En runde igjen da, uendra, med Stian Solbakken, Ole Martinsen og Geir-Roger Bergan. Ligger på rekke og rad disse tre. Da kan du kanskje ta dette, Ole Martinsen. Du bør ha en mulighet nå. Du bør ha en mulighet der nå, Ole Martinsen. Og det har du, du greier det. Og så blir det lilla. Og så kommer Bergan opp på han også. Det blir helt endring der. Det er Ole Martinsen. Det er Krøysler-føreren som er i støtten nå på siste runden her. Ole Martinsen sin Krøysler i hånda. Tar Itseier der da. Foran Roger Bergan. Stian Solbakken leder til en halv runde igjen, og måtte ta til takke med en treplass. Ja, det var jo dagens første omgang. Det er Kai André Hansen, Ole Martinsen, Marius Tveiten, Kjell Rønne Bakken og Helge Nøbberud. Neste siste hit. Ja, det er Marius Tveiten som reiser. Det er Marius Tveiten, men Ole Martinsen er med. Nyhåndføreren er med der da. Litt dårligere nå med Kjell Rønne Bakken. Men Ole Martinsen følger vel Marius Tveiten der. Ja, det er Marius Tveiten ut av svingen der borte. Foran Ole Martinsen. Tre av i Kjell Rune i bakken. Ja, Kjell Rune er oppe inne der. Og sklir rundt Ole Martinsen. Og fortsetter der Ole Martinsen. Og Kjell Rune i bakken kjørte bra. Fint opp på den plass Kjell Rune i bakken der nå. Dere var liksom ikke hvitt å male, andre var liksom ikke råd til å male. Men det funker med hvitt også, Kjell Rune i bakken. Og du er i teta borte nå, Tveiten gikk i hovedsporet. Er vel ned på trea. Men du har vel igjen alternativen da. Kjell Rune i bakken kommer i tet nå. Ole Martinsen har kommet tilbake, ligger på den nå. Disse to har gjort seg ferdig med andre hentesporet, da en runde igjen. Og det er Marius Tveiten, har jo gode muligheter. Vi har jo spurt den ned i alternativen. Kommer dem i hovedsporet. Der skal vi se hvem som kommer styrke. Der kommer Tveiten går i tett. Tveiten går i tett. Marius Tveiten kom fra alternativet nå i tett. Ja, mater bare på 2.45 nå, Marius. Og har gitt seg her nå. Så styrer du. Nubre sender tatt kortene og tar avplassen. Vi ser hvem kommer i gang. Kjell Rune Bakken tar tre. Det blir fjerde på Ole Martinsen. Det blir femte på Kai André Hansen. Her skjer. Og Tommy Haaland, Ole Martinsen, Edvin Bakken og Grute. Og det er Tommy Haaland som stikker. Får følge av Trond Tveiten. Martinsen på en tredje. Her er Tommy Haaland i tet. En følge, sa Trond Tveiten. Trond Tveiten har ikke problemer med å følge. Nei, står på siden Haaland og Trond Tveiten. I det de forsvinner ned i doppa der. Jeg ser ingen inn her. Kommer opp en bilengdes ledelse, Tommy Haaland, foran Trond Tveiten. Her på hele veien, Trond Tveiten nå. Ole Martins Halle 3, Edvin Bakker 4. Ja, da. Vi presenter bakken også ut i alternativet.
alternativet. Over Tommy Haaland ut der i tet, men så må Tveiten se i hvert fall en til foran seg. Det er vel Edvin Bakke det som på han, og det er det. Edvin Bakke for Alfred, bort inn i svingen her, Edvin Bakke. Har ingen mulighet til å greie det. Da passerer Trond Tveiten. Skal ned i alternativet. Det lager skyggen på hovedbanen. Vi ser, kommer Haaland ut der. Da bør Tveiten komme, men han kommer for sent. Trond Tveiten kommer for sent. Det gir vel alt ned i rumpa der. Vi ser om han nærmer seg, det gjør det. Her i bakklokket til Haaland. Prøver å gå på ytter av Haaland der nå. Skikkelig satset av Tveiten. Skikkelig over millimeteren der. Haaland tar det, men for en satsing av Trond Tveiten der nå. Ole Martinsen tar trea, fjerde gryte, femte, Edvin. Ja, første kommer godt over det, Edvin Bakke der har snutte. Edvin holder til, men det er trykket på der. Trykket i og Bjørn Martinsen, trykket på tasseren foran bakken der. Kjell Runa bakken der. Kommer ut igjen, så klart i tid. Vi ser lenge bak der. Om, ja, en del rundt av bakken snakker seg litt foran Ole Martinsen der. Ja, en del rundt av bakken oppe av nå. Det er en runde igjen for Albjerg. Bakken da på en annen. Hvor Martinsen tre, ja. Martinsen, Ole Martinsen, fjerde til Ole Martinsen, femte til Stian Leifert.